Den amerikanske kunstneren og filmskaperen Colleen Smith er internasjonalt kjent for sine visjonære verk med utgangspunkt i eksperimentell film fra 1960- og 70-tallet, science fiction-sjangeren i film og litteratur, og den afrikanske diasporen sine erfaringer og betraktninger. Utstillingen The Deep West Assembly ved Astrup Fearnley Museet gir et omfattende innblikk i Smith sitt produktive kunstnerskap. I utstillingen sitt aller siste rom så kan du se henne nyproduserte film med samme titel som utstillingen, som er et bestillingsverk for museet. Filmen den kobler forestillingen om geologi og tid til svart erfaring og tenking, og den trekker paralleller til amerikanske urfolkstradisjoner. En forteller leder oss gjennom filmen og leser flere tekster foran kamera, blant annet utdrag fra Smiths egen bok Vulkanomanifesto. Boka den kan du lese i utstillingen av sitt egne leserom, eller kjøpe med deg i museumsbutikken.